Als je het biedt, dat is heel duidelijk of wij dat kunnen komen. Maar dan gaat hij in tot daar aan, en in tot daar aan, maar waar dat zit er weer aan. Of zijn vroeg, het is nu met haar eigen schlossen voor. En daar haar verschrikken 2, 3, 4 bil op de kunnen. Alle bemmen. Er zijn bare hos og stikker. Resten står en mølje der nede. Og hvem er som kommer seg løs da? Det er Hegarud som finner en vei rundt, tror jeg. Det er Hegarud, og så kan Muggerud få med seg Eilersen. Ja, det blir bare kalabalik der nede. Rappar bør vi kunne kjøre rett frem og få seg videre. Ja, det står igjen 3 stykker her i hvert fall. 3 stykker står igjen, ja. Det er alle sine ved Rambar som kommer seg videre. Det er 3. valg. Så står det at han er gitt det. Kvala må vinne i Rendalen, og
Det er trea i Tore Motorsport. Der Steffen Haugli da, ifra Valdres. Holder seg tidlig I år med en treplass på blokka. Ja, Magnus Knudsen Hamar. Han regnes I favorittskiktet. Han vinner I to løp I årsvikerkval. Det Solør og Hamar to dager. Holder seg på Elverum med en sjetteplass, Magnus. Da hadde han ikke noe bil til finalen. Der tvillingbror Kasa utfall, da førstemann Mats Greide, der kommer Sander da. Reparasjoner eller noe der på gang her nede på banen. Jo, det driver med fra han nede I dumpa her. Ok, ja, det driver på banen, ja. Olje og trørende om harta. Det jobbes på banen. Lite liten pause. Neste dere rekker å besøke kiosken til noen gol. Ikke fått noe beskjed der fra Pleier og Hagler med det, men de oppe, det vet jeg, noen gol sine kiosker oppe. Menykart har vi ikke fått servert her, men det mat og drikke å få kjøpt. Så står bobla til NMK der da, ved den nedre kiosken. Thank you.
det for en fyr. Ja, jeg ligger på rekkeradet, jeg ser på femte regg på rekkeradet, fem av regnser, hva er det problemet? Hva er sveen på du der? Yeah.
Det kunne ikke gå bra. Da ligger Morten.
Hvor går det også innom som bygger en frisvæsen og alt? Thank you.
time to oppose her on a way, and on a way more. Thank you.
Ja, plattklasse A1, det får ikke dere bruke nå, gutter. Er det borte? Ja. Det er litt noe plass når du kan slå hele framhjulet sitt med meg. Ja, ja.
Roar så framgjør du bare på siden. Ja, den forskningen er ferdig. Den er ikke kjørbar. Vi visker Kristian styrte alternativet der. Kommer du av på en plass som kjører så han opp. Ya, bro.
plass. Det faen så har jeg fått opp på dette her. Det først som er Vekta. Nei, ikke Vekta. Det går en liten sikkert av staten der da. Det en Nervesta som på den bak Klasa. Og vi har fått det på tre av Vekta selv da. Vi kommer fram til Thank you.
semifinalen står klar, og at Luke står der klar til Lars Olav Løkken Lomendal. Som blir best av alle de Orkla-førerne her. Vi har hatt tre stykker av her i semifinalen. Ja, jeg står her med far Kasa, Ove, og ja, det gikk og vant det, men det gikk ikke så langt i det. Nei, det gjorde ikke det dessverre. Det blir en bilvrak i dag. Ja, det flere bilvrak? Ja, det var en som rullet her i fjerde omgangen, og da... Så det står fem vrak hjemme, og det kan se som en titel, så... Det var noe din uten høsten. Ja, nå må vi rette selv. Ja, nå må vi hjelpe litt, da. Ja, da. Nei da, men han prøvde så godt han kunne. Det gikk ikke veien i dag, men det er flere muligheter. Helt klart, helt klart. Neste år kommer det sterkere tilbake. Det er moro dette å drive med. Veldig moro. Ja, disse karrene der er jo junior neste år også. Ja, det ser sånn ut. Ja. Sikkert at Per Magnus var da denne plassen til Håsvangen Gold. Ja, vi er. Det blir forsvaret som vi var av strassmeteren, tror jeg. Det var av det. Vi klapper, holder Møllefoss inn og får kjøpe 20 år. Nå blir det da, ja.
Skal vi kjøre bilen der B-finale sånn her da? Hobeke, Solinge, Eng... Og så har de med fra Trengerdal til Maribo, Bergegru, og så er det Høybrant litt ute der, og ender det opp på 4.
fjerde dag.
kommer opp med oss. Så kan vi se hva som skal ta da. Thank you.